GAN er en av de største videregående skolene i Rogaland og ble grunnlagt i 1897. Skolen tror på en personlig vekst hvor elevene utvikler sine egne ferdigheter og får tro på seg selv. Skolen har ca. 1100 elever i alderen 15 til 20 år. GAN er en videregående skole med utdanningsprogram innen bygg- og anleggsteknikk, elektrofag, teknikk og industriell produksjon, helse og oppvekst, service og samferdsel og påbygg som forbereder elevene til høyere utdannelse eller lengre karriereløp. Vi ble interessert i 3D-utskrift samtidig med noen av lærerne våre, hovedsakelig lærere i elektronikk, bygg og industriell produksjon. Vi var nysgjerrig på 3D-utskrift og begynte med et gjør-det-selv-sett i elektronikkavdelingen her. Med 3D-utskrift så ønsket vi å lage et kreativt rom for elevene. Vi ønsket også å lage 3D-modeller som kunne brukes som hjelpemidler i undervisningen. 3D-modellene har endret elevenes forståelse sammenlignet med 2D-alternativene. Vi ser alltid etter kreative måter å forberede elevene på yrkeslivet. Å integrere 3D-printing var et område vi ønsket å utvikle. Det var viktig for oss med sikkerhet under utskrift. Derfor er disse maskinene lukket, så ingen elever kan komme inn i maskinen. Vi valgte ID-printere fordi de kan låses under utskrift, og det øker sikkerheten når de skrives ut. Vi likte det generelle konseptet med at ID lot lærerne kontrollere tilgangen. På skolen vår så arbeider lærerne sammen med elevene for å lage 3D-modeller. Deretter logger lærerne inn på ID for å skrive dem ut. Vi begynte med 2 ID-skrivere og har nå 4 her på biblioteket. Det har vært veldig god interesse på printerne for både lærere og elever, og faktisk så er halvparten elevene som skriver ut og halvparten lærerne, så vi deler på den. Lærerne lager 3D-modeller som de bruker som hjelpemidler i undervisningen, og elevene i elektronikklassen min de har lagt nøkkelringer. 2 ganger i året så lager elevene mine høyttalere, som er et prosjekt som er inspirert fra noe vi fant på internett. Nøkkelringene vi lager er for at elevene skal lære seg forskjellen på rasterfiler og vektorfiler. For å motivere de til dette her, så bruker vi logoer fra Marvel Studios og DC Comics, så de kan bruke litt ting de er kjent med for å lage filene. Det har også økt elevenes interesse i 3D-tegning. De har også lært hvordan 3D-modeller skapes i datamaskinen. Det har også økt elevenes bruk av bibliotekets ressurser, noe som var et annet mål vi hadde. Med ID så føler vi kan forberede elevene til fremtidige karrierer, samtidig som vi øker kreativiteten.